ser jo ikke ingenting endelig, da. Det er sjukt jævlig. Nei, det er Kristian, Kristian, Kristian. Ja da, vi har. Ja, det er bra. Vi kommer. Vi har en tilsynning. Det er fløy. Grønt! Jeg har sagt det bra for meg. Du må filme opp i været, gutter. Ja, jeg skal filme oppover.